Over hele verden sliter klesprodusenter med å lage treningsklær som passer til norske høstdager. Du er glovarm når du forlater huset, men underveis på turen begynner du å fryse. Har du noen gang sett en iskald ulv hutre seg gjennom skogen i polyestertrøye og løpetights? Jeg tror ikke du har det. Naturen, vår fremste designer, har et dyrende pels som er tilpasset alle værforhold og alle temperaturer. Devold Thorstvedt kommer nå med treningsklær laget av 100% norsk ulvepels. Endelig får vi mennesker de samme fordelene som dyr. Aldri mer for kald, aldri mer for varm. Jeg elsker å se bra ut, men jeg hater å fryse. Særlig om høsten, når kulden kommer krypende inn under dressjakken. Jeg har forsøkt ull, fleece, Gore-Tex, you name it. Det er varmt liksom, men det ser jo ikke bra ut. For meg er det bare ett materiale som er godt nok. Og det er boble. Med bobleskjorter og bobleslipset fra Thorstvedt Devold holder du varmen, samtidig som du ser forbannet bra ut.